morgen. Klokka er 10:55. Jeg og Guro driver og gjør oss i stand for å filme en video før, før vi skal kjøre farmor, og jeg skal på jobb. Guro drar jo på hyttetur i kveld, så vi driver om å filme søndagens video, sånn at det bare er for meg å redigere den. Og så er på en måte alle videoene klare til helga, og den eneste her vi er ikke klar, videoen som skal på mandag er ikke klar. Men det skal vi få fiksa. Så, jeg har helt glemt hva jeg skulle si. Men i hvert fall, vi skal filme video, så vi får gjøre det sånn at vi blir ferdig. Da er videoen ferdig, og vi har smakt, og vi har spist. Jeg driver og spiser den som ligger der. Men det her blir da søndagens video. Det var utrolig godt, det var det. Kose oss med is for jobb. Guro spiser soft is. Da er uniformen på igjen. Jeg skal inn og jobbe noen timer, og så er det bare rett hjem, dusje og ordne meg, og så skal jeg på hyttetur. Så ja, jeg har nå sittet i bilen utenfor jobben en liten stund og bare sjekket Facebook, fordi at det tok meg mye kortere tid å kjøre hit i dag enn det jeg hadde tenkt. Men sånn er det. Men ja, nå skal jeg i hvert fall gå inn og jobbe litt. Skal jobbe i frukta i dag, så det blir bra det å få skjeva litt, eller hva jeg skal kalle det. Men ja, vi ses sikkert før jeg drar etterpå. Ferdig på jobb! Ganske! Og nå må dere se nøye på Guro, for nå ser dere gode før mest sannsynligvis kanskje på slutten av vloggen på søndagen. Hvis det spørs litt når, hvor sent hun kommer hjem, for jeg skal tidlig på jobb, så... Tidlig på jobb? På mandagen? Ja, det skal jeg også. Jeg skal være der 6:30, så... Ja, men du må fortsatt komme deg hjem da. Jo, jo. Du bør jo kanskje prøve å unngå det i hvert fall. Ja. Så ja, Guro kom bortom jobben hos meg og hentet meg, for vi var ferdig likt. Herregud, jeg ser på Facebook, jeg ser bare sånne saker om den der Pokemon Go-tingen. Ja, men jeg har lyst til å prøve. Ja, men det har ikke kommet til Norge enda. Åh. Men hvordan har de fått tak i det? Jo, fordi at på VG så var det sånn sak om at... Massevis hadde jo en sak om folk som spilte den i dag. Ja, men du kan lure telefonen din til å tro at, at den er i Australia, og da kan du laste den. VG hadde en sånn der to-do, og sånn du skulle gjøre det grei. Du må liksom forandre språk og grei på telefonen din da, for at det skal gå. Ja. Så jeg bare, ok. Men jeg tror ikke det... Hvorfor kommer til Norge da? I don't know. Det er lansert i 5 land hittil, og så skal det nå 3 land til nå ganske snart, altså, som er Spania, Portugal og et eller annet. Jeg har aldri vært noen Pokémon-fan egentlig. Jeg vet hvem Pikachu er, det er vel så langt som det går. Men jeg har veldig lyst til å prøve dette Pokémon Go-greiene, bare for å sjekke om det er noe. For hvis, jeg føler sånn at det er liksom geocaching bare med Pokémon. Eller kan du finne det altså, overalt liksom? Nei, det er på sånn landmarks, sto det. Som jeg leste i hvert fall. Men altså, vi har jo ikke noen landmarks i Moss. Sånn. Eller vi har jo det, men det spørs jo hva de legger i ordet landmarks. For å vite, den katten gikk og bærte på en mus. Altså, ja. Trenger dere ikke å se døde mus, jeg? Nei. Ikke det at jeg vil se dem levende heller, altså, men... Jeg ser ingenting. Jeg håper du ser litt mer, for du kjører. Der stod det fugler, men... Så... Eller hadde jeg stoppet, gitt. Hvis ikke jeg hadde sett. Så i kveld i hvert fall så skal jeg ha en veldig stille og rolig dag. Alene. Siden Guro... All by myself! Ok. Så ille synes jeg ikke det er, egentlig. Men det spiller jo ikke noen rolle. Jeg ville bare ta og takke for alle utrolig koselige kommentarene jeg har fått på videoen som jeg la ut i dag. Jeg har en liten oppdatering, for jeg har fått dato for startkurset mitt, og det er så utrolig koselig å lese tilbakemeldingene deres, og bare lykkeønskningene deres, og jeg er så utrolig glad for å dele den reisen her med dere. Det er det, på en måte, det hjelper meg å bare på en måte ha et sted der jeg kan snakke om det, og jeg tror også det at jeg kommer til å sette veldig pris på å ha det her, og se bak
tenke til, eller se tilbake på når alt er over og jeg er ferdig og sånne ting, så tror jeg det kommer til å bli veldig spennende og veldig spesielt for meg å ha på en måte hele denne vektreisen dokumentert da. Så jeg er veldig glad for å dele med dere, så jeg setter veldig pris på at dere har lyst til å dele den med meg også. Da sier jeg natta, jeg folkens. Jeg merker jeg er ganske trøtt og litt sliten etter jobb i dag, og nei, det skal bare bli godt å gå og legge seg. Vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi. Natta.